Ja, Lars, det er en dag igjen før det er returkamp mot Sønderjyske. Hvilken type match kan vi se for oss i morgen? Nei, jeg tror vi kommer til å styre kampen, og så må vi være flinke til å holde balansen. Det er viktig. Vi fikk noen svar i første kampen. Da hadde vi ballen mye, og spesielt i andre omgang, og klarte å spille dem ut, og det blir vel litt samme type kamp nå? Hvertfall ja, kanskje at vi har enda mer ballen, tipper jeg. Jeg satt egentlig med en liten følelse midtveis i andre omgang at vi skulle vinne den kampen her. Men 2-1 er fortsatt greit, og vi kan snu det her på hjemmebane. Vi pleier å score hjemme i hvert fall. Vi pleier å gjøre det, så bare fortsette med det. Ut i 100 og sette dem under et trøkk umiddelbart? Ja, men kontrollert. Det gjelder å ikke tømme seg og gå i fella. Hvilket inntrykk fikk det laget der når vi etter 90 minutter i Danmark? Nei, fysisk sterk lag. Ikke fullt på høyde fotballmessig med oss. Så fullt mulig å spille ut, og etter 60 så følte jeg at de egentlig var ganske sliten. Så den kampen nå i helgen nå, så jeg tror at vi kan styre den kampen ganske greit. Tålmodighet nevner du som et nøkkelord, og tempo, jeg tenker kunstgresset her, vi får vanna, vi får fart i ballene, vi får spillevendinger og masse innlegg, da skal den ikke stå imot, Lars. Det skal den ikke klare lenge i hvert fall. Hvordan føler du deg før kampen? Nei, jeg føler meg bra. Det er gøy å komme i gang igjen, og en kul kamp å spille. Vi har alle lyst til å gå videre, og da må vi gjøre jobben i morgen. Vi kjører på. Lykke til. Takk.